Nå er undertaket nesten ferdig. Det eneste som står igjen er å kutte lektene i riktig lengde. Lengden på utspringet er allerede bestemt ut ifra hvor mange takstein vi har valgt å legge i hver rad, så merket dette målet på den nederste og den øverste lekten og krittslå mellom merkene. Sag så av lektene etter merkene. Vi skal nå kutte forkantbordene i riktig lengde i forhold til utspringet, så sett av et merke på forkantbordet kant til kant med lektene. Trekk så fra tykkelsen av et vindskibord og sett en loddrett strek der forkantbordet skal sages av. Grunnen til dette er at det nederste vindskibordet skal være kant til kant med lektene. For å feste dette vindskibordet må vi ha spikerslag på undersiden av lektene. Spikerslaget skal stikke like langt ut fra panelet som forkantbordet. Bruk denne lengden når spikerslagene kuttes, og bruk 75 x 36 mm dimensjon på spikerslagene. Kutt mange nok til at du kan feste et spikerslag på annenhver lekt. Sett først fast et spikerslag på takfotlekten, og deretter på annenhver lekt oppover mot møne. Når vi nå skal sette på vindskiene, må de skjøtes i møne. For å finne riktig vinkel bruker vi en enkel metode. Ta 90 grader og trekk fra takvinkelen ganger 2. I dette tilfellet er takvinkelen 22 grader, så da blir vårt regnestykke slik. 90 minus 44 grader er lik 46 grader. Vindskiene skal altså kuttes i 46 grader. Stille inn gjerdesageren på dette og kutt til endene på to vindskier med den rue overflaten vendt oppover. Og deretter to andre vindskier med den glatte overflaten vendt oppover. Når vindskiene settes på plass, skal alltid den ru siden vende ut. Sett den nederste vindskien slik at underkanten av bordet kommer kant til kant med underkanten av forkantbordet. Sørg også for at oversiden av vindskibordet har lik avstand opp til lektene hele veien, også i vinkelen ved møne. Den tilstøtende vindskien plasseres så inntil den første og settes fast på samme måte. Når de øverste vindskiene skal på plass, setter man et par spiker der hvor underkanten av den øverste vindskien kommer. Det er viktig at man plasserer det øverste vindskibordet så høyt at man får plass til taksteinen under isbordet som skal plasseres på toppen av vindskien. Legg bordene på spikerne og juster dem slik at de kommer helt inntil hverandre i møne før de festes. I møne låses vindskiene til hverandre ved hjelp av spiker som vist her. Når vindskiene skal kappes, er det viktig at de kappes så langt ut at de minst dekker enden på takrennen, anslagsvis 5-6 cm utenfor. Her har vi i tillegg valgt å kappe vindskiene i rett vinkel. Merk av og kutt vindskiene. Mål så avstanden fra forkantbordet til enden på den nedre vindskien, og bruk denne avstanden når du kutter de andre vindskiene på garasjen. På toppen av vindskiene skal det også festes trykkimpregnerte isbord som skal gi ytterligere beskyttelse mot ytre påvirkninger som regn, snø og vind. Start med å kappe toppen av isbordene i samme vinkel som taket, i dette tilfellet 22 grader. Når isbordet skal settes på plass, er det viktig at toppen plasseres nøyaktig, og at bordet legges på vindskiene med et passe utstikk. I dette tilfellet har vi valgt bredden på tommestokken for dette. Siden isbordet må sitte godt fast, bruker vi skruer når vi fester dette vindskiene. Kutt så til slutt isbordene et par-tre centimeter utenfor vindskiene, og dermed er alt klart for legging av takstein.